Dette skal handle om global befolkning og befolkningsutvikling. Og demografi er jo det sentrale her, det er det som er vitenskapen, befolkningslære, rett og slett, samfunnsvitenskapen som handler om alt det her. Den demografiske hovedformelen, det er et mattestykke på en måte, som man kan lære seg her. Hvis man starter med antall fødsler i et bestemt område, avhengig av hva det er man er interessert i å se på, er det for et land eller en kommune eller en by, hvor mange ble født der i løpet av en bestemt periode, gjerne et år, og så trekker man fra, altså minus, antall dødsfall på dette stedet og i den perioden, pluss antall innflyttere, mennesker som flyttet dit, minus antall utflyttere som flyttet bort. Da lander man på et tall som er befolkningstilveksten. Hvis det er over null, så har befolkningen vokst. Hvis det er under null, hvis det er i minus, så har befolkningen krympet, og det kaller vi negativ befolkningstilvekst. Hvis man ser bort ifra antall innflyttere og utflyttere, og bare tar antall fødte minus antall døde, så har vi naturlig tilvekst. Hvis vi bare ser på antall innflyttere minus antall utflyttere, så får vi et tall som vi kaller nettoflytting. Hvis det er flere innflyttere enn utflyttere, så kaller vi det nettoinnflytting, og hvis det er motsatt, så kaller vi det nettoutflytting. Antall fødsler per 1000 innbyggere, det er fødselsraten. Som vi ser fra dette kartet, så er det en tendens at det er fattigere land som har høyere fødselsrate, mens de rikere har lavere. Og vi ser at Tyskland ser ut som det landet med lavest fødselsrate. Antall dødsfall per 1000 innbyggere, det er dødsraten. Og fødselsoverskuddet per 1000 innbyggere, som for øvrig er tallet du får, hvis du tar fødselsraten minus dødsraten, så får du fødselsoverskuddet per 1000 innbyggere, og det er den naturlige vekstrate. Det er litt forskjellig fra naturlig tilvekst, fordi dette er et absolutt tall på hvor mange flere mennesker det er enn det var før, mens dette er altså en rate når det er regnet per 1000 innbyggere. Og vi ser de landene i lilla, det er de som har negativ naturlig vekstrate under null. Deres befolkninger ville krympet hvis man bare tok antall fødsler minus antall dødsfall. Migrasjonsrater, det er noe man får hvis man finner ut antall innflyttere per 1000 innbyggere, eller antall utflyttere per 1000 innbyggere. Men dette kartet her, det viser vel nettoflytting da. De som er blå, de har flere innvandrere enn utvandrere. De oransje har flere utvandrere enn innvandrere, så det er altså forskjell på nettoinnflytting og nettoutflytting. De grønne ser ut som de skal være i null. Jeg vet ikke om det er mulig, hva er sannsynligheten for det, men det betyr vel at de er tilnærmet lik null da. Og her har jeg tatt med noen interessante kart som viser forskjellen mellom naturlig tilvekst her, som ser bort ifra innvandring og utvandring, og den totale befolkningsveksten her da, som tar det med. Det er de oransje landene som har negativ tilvekst. Fruktbarhetsrate er antall barn en kvinne føder i snitt. Det er kanskje egentlig litt feil, fordi rate burde vært per 1000 innbyggere eller noe sånt, men dette her er det samlede fruktbarhetstallet i hvert fall, så du får et lavt tall som skal være antall barn hver kvinne i snitt føder gjennom hele livet. Dette kartet viser da alle de blå som er på der kvinner i snitt føder 1-2 barn, og de grønne 2-3 barn, og det er jo de fleste land i verden hvis du ser på de to fargene. Fødselstall og dødstall, det er totale antall, så det er forskjellig fra fødselsrate og dødsrate. Etter aldersavhengige fruktbarhetsrater, når man ser på hvor mange barn kvinner i ulike aldersgrupper føder, så føder kvinner under 25 år færre barn enn før, mens de over 30 føder flere. Så det sier noe om en endring i at kvinner venter lengre med å få barn. Det samlede fruktbarhetstallet er nødt til å være over 2. Det holder ikke med at det er nøyaktig 2, det må være over 2, for at naturlig tilvekst skal være positiv. Så alle landene på dette kartet som det står har et fruktbarhetstall fra 1-2 på, deres befolkning ville egentlig synke hvis det ikke var over 2.
Rike land er gjerne under reproduksjonsnivået med et fruktbarhetstall på under 2, som vi ser. De fleste rike land er blå på det kartet her. Fattige land med yngre befolkning kan ha lavere dødsrate faktisk enn rike land med eldre. Her ser vi dette kartet, der det er land i Europa som har høyere dødsrate enn flere afrikanske land. Og det er fordi disse vestlige landene har en eldre befolkning, så det er flere som dør av alderdom der, mens i en del fattige land, fordi de har så høy fødselstall, der blir det født så mange barn i forhold til hvor mange gamle det er, så da får du faktisk færre, en lavere dødsrate av den grunn. Men de fattige landene har jo lavere forventet levealder og mye høyere spedbarnsdødelighet, så noen ganger så går jo det opp i opp uansett. De grønne landene, de mørkegrønne i hvert fall, på det kartet her, de er de som har der forventet levealder faktisk er over 80 år. Dødeligheten har faktisk gått ned de fleste steder, barnedødeligheten som vi ser her. Den demografiske overgangen er interessant, fordi denne viser noe om sammenhengen mellom økonomisk vekst og utvikling og demografiske endringer. Så hvis vi starter her i fase 1 med et fattig land, der fødselsraten og dødsraten er like høy, hvis de er like høye, så blir det jo ingen befolkningsvekst. Og dødsraten er gjerne høy, fordi det er altså mange barn som blir født, men veldig mange av barna dør mens de er små også. Men i fase 2 så kan vi forestille oss at det er noe utvikling her. Det har blitt bedre hygiene og helse som fører til at dødsraten går ned, gjerne barnedødeligheten går ned, men det er fortsatt mange barn som blir født, og da får man en stor befolkningsvekst. I fase 3 så har landet blitt rikere, så man har høyere levestandard, og det som er tendensen er at rikere kvinner får færre barn, så fødselsraten begynner også å gå ned som vi ser her, og befolkningsveksten vil begynne også å sette ned farten, og i fase 4 så er fødselsraten og dødsraten igjen blitt like høye, og da er det ingen befolkningsvekst. I fase 5 så kan det hende at dødsraten faktisk stiger fordi det er flere gamle, eller at fødselsraten krymper enda mer fordi folk er enda rikere, og da vil befolkningen faktisk begynne å krympe og gå ned. Og de rike landene i verden, de har kommet til enten den fjerde eller femte fasen her, mens de fattige, de henger gjerne igjen i andre fase, eller den tredje kanskje, hvis det har kommet så langt. Befolkningsstruktur viser fordeling etter alder og kjønn, som vi ser her, i form av befolkningspyramider. Alder er fra 0 til over 100 oppover, og så står det i prosent hvor mange i befolkningen som passer inn på de ulike delene her. Og det ser ut som en pyramide i hvert fall, når det er veldig mange barn og færre gamle. Fordi jo høyere opp du går her, jo færre bør det bli, når mennesker ikke blir så særlig mye mer enn 100 år gamle i hvert fall. Og dette gjør at man kan spå en eldrebølge hvis man ser på disse befolkningspyramidene, at det er født mange barn, og så ikke så mange barn etter det, så vil det altså få en sånn klump som beveger seg oppover, som viser at befolkningen blir eldre før de som er eldst her begynner også å dø ut da. Teorier forklarer endringer, og når vi snakker om befolkningsteorier, så er det en som er veldig kjent, Thomas Malthus, som levde på 1700-1800-tallet. Han skrev i 1798 at befolkningen ville vokse raskere enn matproduksjonen, som ville føre til sult. Det var det han trodde. Han tok jo faktisk feil, fordi jordbruket har blitt effektivisert til å produsere enda mer mat, og befolkningen har jo fortsatt å vokse ekstremt mye på 1900-tallet særlig, så hans teori eller spådom tok jo feil. Men nymalthusianere i senere tid har igjen advart om farene ved overbefolkning.
Nymarxister, oppkalt etter Karl Marx da, mener det er nok mat, men det er et forsyningsproblem. Hvis noen dør av sult, så er det fordi man ikke har en sosialistisk omfordelingspolitikk som kan sørge for å unngå slike ting. Ester Boserup var en økonom som fremmet en teknologioptimisme, der det er ikke et problem at befolkningen fortsetter å vokse, fordi det bare skaper et insentiv til teknologisk utvikling og nyvinninger. Mer om verdens befolkningsutvikling her. Den årlige befolkningsveksten var høyest på 1960-tallet faktisk, på over 2%, altså en 2% økning i befolkningen for hvert år, men denne har gått ned. Det betyr ikke at verdens befolkning krymper, bare at den ikke vokser like fort som den en gang gjorde. Så på 60-tallet så førte det til en befolkningseksplosjon, den vokste ekstra fort da. Men nå har veksten gått ned til ca. 1% og er i ferd med å bli enda lavere. Men det er store regionale forskjeller da, fordi det er flere land i Afrika som har for stor vekst kanskje, mens det er land i Østeuropa som sliter med negativ vekst, at befolkningen krymper. Så her sammenlignes Europa med Afrika. Nå disse strekene går jo langt inn i fremtiden også. Vi ser Europa står nesten på stedet hvil, mens det er Afrika som vokser veldig. Og her sammenlignes Tyskland med Etiopia. Og igjen husker på forskjellen mellom naturlig tilvekst, som ikke tar med innvandring og utvandring, og bare befolkningstilvekst som tar med dette. Her sammenlignes Afrika, for eksempel, med flere store land, og inkludert Norge her, og det er altså den naturlige befolkningstilveksten, og vi ser at den har gått ned i alle disse her. I Japan og Tyskland så er den under null, så det er negativ naturlig befolkningstilvekst der. Her så tar vi med innvandring og utvandring, og da kommer Tyskland litt i pluss her da. Hvis fruktbarheten i alle land ender på reproduksjonsnivået med i snitt 2 barn per kvinne i løpet av kvinnens liv, det skal egentlig være bittelitt over 2, og ikke nøyaktig 2, i tilfelle det er noen barn som dør før de har rukket å bli voksne. Men hvis det ender på reproduksjonsnivået, så vil verdens folketall stabiliseres med nullvekst. Den vil hverken vokse eller krympe. Hvis det går under reproduksjonsnivået, så vil verdens befolkning begynne å krympe da. Og her ser vi at det stemmer at fruktbarhetstallet har gått ned. En gang så var det på hele 5 barn per kvinne på 1950-tallet, og så har det gått ned til nesten 2 nå. Og denne her som da viser befolkningsveksten, hvis denne her lander på 2 sånn cirka, så vil denne her lande på 0. Og dette vil skje en eller annen gang mellom 2050 og år 2100, mener man. Og da vil man få en befolkning på ca. 10 milliarder mennesker som ikke vil vokse noe særlig etter det. Ja, så denne her, hvis denne her ender på 0, så vil denne her blå streken slutte å vokse. Og det vil være sånn ca. på 10 milliarder mennesker, mener man. Befolkningen i verden har jo hatt en enormt stor vekst historisk sett, som startet gjerne med den industrielle revolusjonen på 1800-tallet, særlig stor vekst på 1900-tallet da, men den vil altså ikke fortsette å vokse så ekstremt denne streken her. Kort oppsummert om global befolkningsutvikling, den demografiske hovedformelen er en utregning for befolkningstilveksten. Fødsels- og dødstall har vi sett på, som er faktisk antall fødte og antall døde. Fødsels- og dødsrate, som er antall fødte og døde per 1000 innbyggere. Migrasjonsrater, som er antall innvandrere og utvandrere, eller innflyttere og utflyttere, da, hvis det ikke er et land det er snakk om, per 1000 innbyggere. Fruktbarhetstallet, som er antall barn hver kvinne i snitt får i løpet av livet. Den demografiske overgangen på 5 faser viser hvordan dødsrate og fruktbarhetstall endrer seg når land opplever utvikling. Altså at dødsraten går ned, fødselsraten går også ned fordi fruktbarhetstallet går ned og kvinner føder færre barn.
Befolkningspyramider viser hvor ung eller gammel en befolkning er. For eksempel sammenligne USAs befolkningspyramide her, som ser mer som en skyskraper, med Nigerias samme år, som er en mye yngre befolkning, som vi ser. Befolkningsteorier fra Thomas Malthus, Esther Boserup og nymarxister har ulikt syn på utfordringene og mulighetene ved befolkningsvekst og hvordan man skal håndtere det. Og som vi har sett, så vil verdens befolkning flate ut ved ca. 10 milliarder innbyggere. Det var det. Tusen takk for at du fulgte med.